Flere må få behandlingsreise. For mange med revmatisk sykdom har behandlingsreiser til utlandet en positiv effekt. Det varme klimaet myker opp leddene og gjør fysisk aktivitet mulig, både under selve oppholdet, men også etter hjemreise. De reisende opplever mindre smerter, mer energi og økt livskvalitet, noe som er avgjørende for at folk kan stå i arbeid. Gir vi behandlingsreiser til flere, kan vi kutte samfunnskostnadene med titalls millioner kroner.